Hej, heter Asa fra Synergi. Jeg skal lukke vise deg hvordan du skal gjøre at du skal lukke av et online Sky til Synergi. Det som du gjør at du ført inn av en browser, og det ikke en browser du kan bruke. Jeg skal lukke vise deg her hva det for browser du kan bruke. Du kan bruke Chrome. Akkurat det til at Edge, den nødje, eller den gamle rikker ikke, så det rikker kanskje ikke omkron, helst ikke til Ötlun. Safari lysent osikker på. Det å si Chrome rikker, helt sikkert. Men hese trutcher lysent oviser, og hese rikker slett ikke. Så jeg vil vimmelde der jeg har brukt Chrome til å skal ha et online Sky til dere. Og så får jeg vise deg hvordan du skal gjøre. Du skal føre opp i, det her Chrome, så du skal føre opp i Chrome-browseren helt opp i overst hjørnet her oppe. Klikka prikkene som her, og velge nytt inkognito-vindu. Kanskje det da ønsker. Nytt inkognito-vindu, så blir det faktisk en svart browser som her. Og så skriver du office.com, og så kommer du inn av dette feltet. Og hvis du har en mailadress langt inn her, så skal du si at bruke en mailadressene. Du skal bruke de mailadressene som du har funnet. Du har funnet en mail fra meg, og her stender en mailadresse, en brukare og et løgngjør. Så det skal du bruke. Så nå får jeg vise deg hvis jeg bruker minne. Så leis. Og så får jeg stryke. Nei, jeg har ikke slett sånn mailadressen. Og så kan du kan bare kopiere navnet og länk, og så sier du next, og så skriver du passordet. Og så spyr hun om du vil være verande logga inn, eller ikke, og du kan si ja eller nei til lukka mye, og du tar først ord som browseren inkognito, så du automatisk logga av. Så jeg sier bare yes. Så kommer du her. Dette her faktisk Office-brukeren, det som hører til han-brukeren. Og her noen programmer som hører til han. Og så skal vi bruke Teams. Hvis du skal online Sky, så skal du bruke Teams. Klikka på Teams. Og nå det viktig at du ikke bruker trusste handen her, men bruker hentan-knappen. Use the web app instead. Hvis du bruker hentan, så kan det være at det kommer krampelage i din egna forrut. Dette her ta Microsoft gjerne her at du bruker hentan, så du downloadar ditt program, Teams-programmet, så det lettere å bruke settene. Det har vi litt kjent her som så det nok så smart, men det skal du ikke bruke på nå. Du skal bruke use the web app instead. Du skal logge av som her som Så kommer du inn av Teamset, som du en part av, og ta skal gjerne steg og velkomne online Sky i Teams. Ta en 15-års Sky börjar, så får vi en bretta her, en lilla bretta som lyser her, som man ligger bare her i bra, og her skal du så klikka av join eller deltak efter om du dankst eller engst. Og ta så undervisning börjar så klicka du til, og så skal du bare sitte og lusta, og du kan se hva tunna mikrofon fra, du kan se hva tunna video fra. Det viktigaste at du høyrer, at du har talen kjører rikka sirk for at ha talen rikkar. Annars kan du ikke sluta gå av skynen. Det er ikke så viktig av mikrofonen og rikkar og kamera, men det viktigaste at ha talen. Da skal jeg så börjar, så får det bli at det sløtja for mikrofonene og sløtja for kamera, så annars vil jeg fokus på det. Så jeg håper du kommer her til, og at ha talen kjører rikkar, og jeg gleder meg å søke det til online Sky til Synergi. Hvis du har problemer, så ring eller skriv til meg. Hvis jeg sitter og underviser, så kan jeg ikke hjelpe deg til å si at hvis du skal til online Sky, så ring eller skriv minst 15 minutter og en Sky börjar. Du tar 15 minutter og i Sky, så blir jeg være nok så opptidende av selv om Sky. Så takk for det, og vi søkjast.